kan vi skal gjøre i morgen? Hva skal vi? Hei, det er jo litt spesielt å gjøre dette med Bettina, men jeg er på vei til Raikomunesa, der meg og Bettina pleier å bo. De har sånn syke dør, se nå, følg med. Jeg må åpne opp selv, ja. Hallo? Kan du fortelle alle hvordan du åpner døra? Ok, jeg kan låse her. Men, eller kanskje ikke. Skal jeg si dette til faen? Åja. Oh, kan du låse? Kan du se for meg? Ok, enkelt og greit med Apple Home. Så kan jeg låse her. Kult. Ja, du kan jo gjøre det skikkelig for en gang selv. Kan du gjøre det skikkelig for en gang selv? Velkommen. Ja. Kan vi ut på... Jeg har sagt at jeg er på vei til Raikomunesa, der som vi ble vore med i Oslo. Ja. Men hvorfor er vi i Oslo, lurer de på nå? Ah, nei, vi er her for å trene, sånn som vi pleier å gjøre med i Oslo. Og så... Kapper du av meg i pannen? Åja, du er ikke... Ok. Ja. Det er enten eller. Var det fint nå? Ja. Vi er i Oslo for å trene og spørre. Få litt matching ja. Før storstemmen i Berlin neste gang. Så stay tuned for det. Det kan vi skal gjøre i morgen. Hva skal vi? Vi skal ha på noe annet enn treningsklær. Men han er med bostad. Jeg glemte meg helt. Jeg trodde du stod og danste. Nei, danske for meg. Jeg har bursdag. Ok, kutt. It's your birthday, happy birthday. Happy birthday, happy birthday to you. Another day here is finally here. Happy birthday, happy birthday. Nærmere 30 enn... Welcome to the squad. Welcome to the old squad. Nå er du nærmere 30 enn det du er 20. Hvordan føles det? Det føles sånn ut. Knekkebrød i dag, da. Det er knekkebrød, da. Det er å ha for det andre. Ja. Litt sunnere variant i dag, tror jeg. Enig.
birthday girl er opptatt med å si takk, eller hva er greia? Nå må jeg ringe Annika, liksom. Alle bare er som jeg kan sende deg. Jeg vet ikke hva jeg sier, jeg er bare ikke populær. It's too much. Snakke med deg. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Gutter, har dere noe material for... Hallo! Hallo! Har dere noe material for the blog? Nei, vlog? Vlog. Jeg har noe vlog. Ok. Hallo, hallo! Så, ja. Vi er ferdig med treningen, og dag to er over. Jeg har ikke vært der, men det er for hvert. Så her har dere et lite recap på det vi har gjort i dag. Enjoy! Ok, Wayne har begynt en greie. Det heter Overhug September. Så dette skjer. Really, really okay, uncomfortable. Yeah. We've got to be uncomfortable. It's like... Don't cry, don't cry. Ok. Jeg lar de bare stå der. It's really good. Mens jeg skal jeg ise øyre, for å unngå stygt øyre. Ikke ha stygt øyre. Men vi har i hvert fall fått godt litt kamper, og er klar til Berlin neste helg. Eller... Da pakkes det. Multitasker litt. Ok, vi er kommet for flyplassen. Ja. Ferdig med helga. Så nå er det redigering for alle pengene, så denne kommer resten av dere. Ja. Så vi snakkes i Berlin. Berlin, ja. Ja. Og husk, like and subscribe, så får dere med dere når det kommer nye videoer. Og, ja. Gøy. Gøy, gøy. Så, knockout fra Lotte og Bettina.